Der er han! Ah, perfekt. Dette fikser vi. Fabian? Hei! Hei. Så flaks at vi skal finne deg her. Du, et lite spørsmål. Hadde det vært mulig å låne den bakgården din til en liten samling? Det samling, da? Nei, bare en liten greie. Vi skal be inn noen venner og spille litt musikk. Gir oss sånn i helvetida. Ikke mange, da? Nei, da. Og ikke noe høy musikk? Nei, du gæren? Lav musikk. Du, hvor mange det som kommer her? Nei, kanskje 50, 60, 70, 80 000. Skal ikke bare si 100 000, da! 100 000! VG-lista topp 20 fra Rådhusplassen. Fredag på NRK 3.